Yes, vi får se hvordan dette blir. Vi tar en liten fotowalk. For nå er vi på ferie på Hadeland, og så borti her er det noen kule gamle bygninger som er forlatt, liksom. Så jeg har med kamerabagen og noen linser, og tenkte å prøve litt ut forskjellige, jeg vet ikke, prøve å bryte oss inn et sted. Det hadde vært gøy. Skal vi se. Ja, vi er et sted som heter Grimebakken. Det her var et gammelt anlegg for de som hadde Downs syndrom på, jeg vet ikke helt når, 60-70-tallet, eller kanskje til og med før også. Men jeg har ikke lest meg opp så godt på dette, kjenner jeg. Men jeg vet at det var et svært omsorgsboligfelt. Her er det 8-10-12 bygninger som står helt forlatt. Her borte har vi, ser ut som en gammel gymsal og kanskje noe av det mer moderne bygget. Der oppe har vi et par gamle bygg. Dette er vel det eldste. Dette er jo før 60-tallet. Jeg skal prøve å finne ut litt mer informasjon om det, men det her er gammelt. Og det var her jeg hadde håpet jeg kunne kanskje sneket meg inn da, og tatt noen kule bilder innenfra med et stabbur. Og lenger ned i bakken her er det masse bygninger som det fortsatt liksom står avdeling ditt og datt på døra, og lyset er på og alt mulig, men det er liksom helt forlatt, og ligger masse rart rundt omkring akkurat her ved det gamle bygget da. Så jeg får håpe vi finner litt kule motiv å ta bilder av her. Ja. What's in the camera bag, si? Isbjørn sommerøl. Nei, sant. Jeg fant ut at jeg tror det er 70-80 år gammelt dette bygget her. På det som da en gang var sånn samlingsplass hvor Oslo kommune kjørte opp hit folk med Downs syndrom. Det er litt sånn småcreepy, for den tida der så kalte de det jo åndssvak og tullerusk og alt det der. Nok om det. Det var jo veldig convenient at jeg fant ut at jeg har med gimbal. Ikke brukt den hittil. Og det er litt fordi jeg har med, når jeg filmet i stad, så brukte jeg, og det er nok den som kommer til å sitte mest på kameraet mitt, altså A6000 kamera. 24 mm 1,8 size. Det har skutt med nå de bildene fra bygget, og det er litt bredere. Det er jo 17 mm manuell linse fra TT Artisan. Kjempebillig linse, men veldig morsom å bruke en manuell linse av og til også. F1.8 50 mm nå. Jeg vet ikke helt om vi kommer til å bruke den så mye på denne turen. Den er litt sånn alt for mye, kanskje. Med litt luft på så har vi en G-linse, fast F4, 18-105 mm. Den nå liker jeg veldig godt. Jeg tror jeg skal prøve å bruke den litt nå. Så er det jo fantastisk utsikt her da. Det må jeg si. Ja, vi begynte jo med Sony sin F1.8 24 mm size. Jeg har satt den på 1.8 her. F2.8 her. Her ser jeg at jeg burde ha tatt enda mer åpning, for da kunne ha fått med mer av de detaljene på skinnene som ligger bortover. Samme linse, 24 mm, F2.8, og prøvde å få med så mye som mulig av de gamle brannalarmen her, F6.3. En båt som bare lå midt i der. Og her switcha vi over til TT Artisan-linsa, manuell-linsa. Den er 17 mm. Her er ISO 100 og en 800-dels lukketid. Et 2500-dels lukketid. Prøvde å ta et slags utsiktbilde med manuell-linsa. Og så har jeg en 2-3 forsøk på den kule statuen som sto på en plen der. Dette er med 18-105 F4 fastlinsa, da er han på F7,1 akkurat her.
jeg fant jo det bassenget, og så prøvde jeg å ta sånn gjennom vinduet, så at du får med bakgrunnen i gjenspeil og litt trær. Og mer forsøk på utsiktsbilder med 1805-en. Fortsatt 1805, egentlig. Et tre som har vokst gjennom. F11 på denne. Så jeg fortsatte egentlig å bruke. Her er det en ganske kul motor av noe slag som åpner og lukker lukene i det gamle drivhuset, som er helt knust og helt gjennomgrodd. Jeg bare tenkte, siden jeg er her, så nå kan vi se litt hvordan polarized filter funker. Nå ser jeg jo tvers igjennom det vannet i den firkanta plata der. Hvis jeg vrir på det, så er det gjenspeil i vannet. Vrir jeg på det litt til, så ser man bare gjennom vannoverflaten. Og her fant jeg bare en plate med masse vann oppi, så fikk jeg testet hvordan polarized filter funker også. Fortsatt 18-105 med zooma inn litt, og F5 på den her. ISO 200, 1/100 lukketid. Jeg synes det ser ganske gromt ut, jeg. Fortsatt 1805-en, den har stått mye på i dag, ser jeg. Og her også, for å få 18. Så merket jeg en ting til, faktisk, når jeg tok bilder nå. Det er sjelden det er i hvert fall veldig, veldig, veldig lenge siden på en av mine kameraer, at jeg har prøvd det der Intelligent Auto. Så hvis du ser litt på det JPEG-bildet som det produserer, i forhold til det jeg selv prøver meg på i RAW, i Lightroom. Yes. Nei, men da skal jeg redigere litt, og så skal jeg prøve å forklare hva jeg har skutt med på de forskjellige bildene. Ha det!